Nå er omvisningen ferdig. Vi håper du synes det var interessant. Nå er det lurt å gå opp I andre etasje og se på den fine eidesutstillingen. Sånn som disse. I andre etasje kan du også se en gammel film om hvordan de produserte sardiner før I tiden. Du kan også brette fly av etiketter. De ble kalt for belefygert. Eller spille Mables. Et klinkekulespill. Dersom du har lånt en iPad, vennligst lever denne tilbake I resepsjonen før du går opp. Takk for nå, og velkommen tilbake. Ha det!